har jeg vært en som selvsikker, bestemt. Lagt kurser av målet, hva det jeg vil ha av livet, og har vært fleksibel. Fordi når du lager mål, så det ikke alltid det du har klarhet av alle muligheter. Så vær fleksibel med alle de nye mulighetene som kommer, som ikke var med regningen før jeg lagde målet. Det gjorde det lettere for meg. Så du hadde et mål, og hvis du ikke nådde den, så var det en ny mål som du... Nei, jeg hadde målet, og det var klar. Den skulle jeg. Men kanskje jeg har lagt en vei til det målet. Og så møter jeg eller får jeg andre muligheter som gjør at veien ikke der. Målet fortsatt det samme. Fordi de mulighetene var ikke klare for meg, eller de var ikke til stede. Men å være fleksibel og fange opp de mulighetene som dukker opp, og da fortsette. Og så har jeg vært heldig å ha kommet mulighetenes land da, i Norge. Men du startet, var det ikke så lett? Du ble skilt og alene forsørget for hvor mange? To, der sitter vi tre. Jeg kom til Norge i 1994. Hadde ett barn med meg, fikk flere rekordat fort, og ble alenemor. Og måtte etablere meg med tre barn i bagasjen. Heldigvis så hadde jeg jobbet på barnehage og fikk etablere meg og fikk kjøpt i leilighet. Fordi når du har et faste bosted, så kan du virkelig, uansett hvor livet så hardt det blir, du kan klare deg videre. Det var et godt grunnlag for meg. Første leiligheten min som jeg kjøpte i 98, og jeg kom i 94. Så takket være dem også, mine barn som sitter i salen i dag. Vi har vært et team som samarbeidet, at vi alle utviklet oss sammen. Jeg var en vandrere. Sammen med de så har vi kommet og blitt medborgere. Bra.